Ta med noe du kan true med, som ikke et våpen. Skal vi bare begynne med Lars? Ja, det kan vi gjøre. Jeg har da med en skolebolle. Og det jo... Jeg håper du har en plan. Ja, det var det jeg skulle si. For sist gang så gikk det litt dårlig med meg på akkurat denne oppgaven. Jeg ble sittende der skolebollen nå, med en hjelm, og lage lyder med noe airhorn. Forsøk på morsing, da. Du farlig på vei, samme sted. Så da har jeg gjort det. Altså, det dette noe som kan drepe Olli. Ja, du kjører dit. Olli selvfølgelig da allergisk mot alt, altså egg, vete, baks, luft, altså det jo ikke noe, altså Darwin hadde fått lattice hadde han sett Olli, liksom. Altså, hadde ikke levd på den tiden. Nei, da, gi opp det greiene der, så vidt du lever i denne tiden. Ja. Så den hadde du dødd av, ikke sant? Så her har jeg med en kisse over denne ideen. For det dere ser her, det situasjon 1, opptrappingen har jeg kalt den. Der ser du Olli sitte i sin stol, der han sitter foran oss nå, men så ser dere at på innerlomma han så har han en reke. Så det kan vi se, Olli. Det dressen, ja. Ta den ut. Nei, ja, der. Ja. Nå, Olli, du jo allergisk mot reker også. Ja. Skalder, ikke så mye, så du begynner allerede å bli litt svimmel. Så det planen min. Du kommer til å få litt reaksjon nå, bli litt tørr i halsen. Du har lyst på vann, så da kan du ta vannglasset ditt på siden av stolen. Ja, jeg ser hva sånn. Ja. Ja, ikke sant? Der, ja. Og inni der så ligger en liten nøtt. En svær nøtt. Ja, så det må du ikke drikke da. Men så gjør du det, og da går vi over til situasjon 2. Utnytting av Olli sin krise. For du kommer da til å drikke det vannet, du jo veldig nøttallergisk, da får du anafylaktisk sjokk, ikke sant? Ja, ja. Du begynner å leke, hvem kan hjelpe meg? Jeg en sykepleier i salen. Jeg sykepleier. Så du vil da liksom, han har epipen, hvor epipen? Så du vil løpe mot meg da. Og jeg sier liksom sånn, jeg har epipen din, og det får ikke den epipennen. Så da kommer du til å falle om, og faceplante da, opp i skolebollen. Så vi kan se på siste situasjon nummer 3 her. The end. Og så sitter jeg da sånn, det var dårlig igjen, altså. Fader, altså. Nei, det stemmer jo. Jeg jobber så mye med det, altså. Jeg hater de oppgavene. Ja, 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 det noe dritt. Men det veldig gøy. Jeg skjønner liksom hvordan du angriper alle oppgaven. Eller nei, det skjønner jeg ikke det hele tatt. Men at du har en sånn plan der alt skal gå på en viss måte som du åpenbart... Han hadde jo ikke falt opp i bollen, han hadde jo falt her eller der eller... Ja. Men like fullt er det jo et våpen som ikke er et våpen da. Absolutt. Ja, det er det jo. Du har jo levert på oppgaven. Men kunne ikke jeg bare holdt det til det? Hva er det meg? Jeg ville holdt det så kort... Altså, skolebolle. You had me et skolebolle. Nei. Og så kommer det der foredraget der. Men fint innsats da. Kjempebra det. Hani? Ja! Vi skal ta med noe man kan true med, som ikke er et våpen. Jeg har da gått for... Stiftemaskin! Nettopp. For at, jeg vet ikke om du ser det, men jeg har stiftet øynene dine. Ja. Ikke ta det som en trussel, jeg bare informerer om at det er en mulighet. Og greia med stiftemaskinen er jo at du finner den overalt, så det er jo ikke trygt. For at det er ikke så vondt å sette inn en stifte. Det går relativt greit. Men å ta den ut igjen, det kan være jævlig vondt, altså. Snakker du av erfaring her, eller? Ja, men også er det jo også... Det er sikkert litt vondt å få den inn i øyet også. Ja! Litt grann, bare litt. Ja. Virkelig, ja. Øye, men det er jo flere punkter på kroppen som er ganske sensitive, hvor det kan være... ekstremt vondt. Absolutt. Og både få inn og ut en stifte. Ja, nei, men igjen, ingen trussel, jeg bare informerer. Ok, så det du vil true med er at enten så gjør du som jeg sier, eller så stifter jeg øynene eller pungen din i stykker. Ja. Ja. Og tar den ut. Og tar den ut. Ja, for det er så vondt. Da blir du ikke merke noen ting, men så kommer nappingen etterpå. Yes. Flott. Gøtt. Karin? Ja. Jeg har da tatt med noe som jeg har funnet på badet hjemme hos mamma og pappa. Som jeg synes er ordentlig guffent og truende på mange måter i min bok. Og det er altså... Jeg orker ikke helt å ta på det. Det er skjeggkre. Oi, ja, fyldig! Oi, ja, ja. Og det er den. Det er den der. Ja. Og det er... Og det er altså... Det er sånne små sølvdyr med hår.
som har seg veldig, veldig, veldig mye. Ja. Og så får de skjeggkrebebaby, og så blir skjeggkrebebabyene voksne, og så har de seg, og så blir det bare tusenvis av dem. Du blir ikke kvitt dem. Skadedyr. Det er noe dritt. Ja, og de trives best på badet og i sengen. Litt sånn som mennesker også gjør. Så det er ekkelt. Og mamma og pappa har hatt disse her i kanskje 20 år nede på badet. Jeg spurte mamma, er det på tide å prøve å bli kvitt dem, på en måte? Og da sa hun at, at hun syntes det var litt koselig å ha dem der. Ja. Så det var litt hyggelig at det var noen som møtte henne hver morgen. Ja. Og pappa har da flyttet ut. Ja. Så sånn sett jeg vil jo si at det en stor trussel. Ja. Med skjeggkre. Ja, absolutt. Kjempetrussel. Det er veldig godt løst. Ikke bare løser oppgaven, men du gjør jo også underverker for boligverdien til dine foreldre. Det det jeg gjør nå. Altså, jeg røstevis oppi her, og de altså... Ikke åpne opp denne boksen. Hvis du vil din fiende vondt, ja. Ta med litt skjeggkre. Godt levert. Takk skal du ha. Absolutt. Vidar. Hei, ho. Oi, oi, oi. Du kan lese høyt det som står der, hvis du vil. Aleris, Rogner. Henviser til samtale over telefon 27. januar 2023. Bekreftet teamet Bård Ylvisåker den 2. april 2023 på 12. Prostataundersøkelse og koloskopi. Det er anbefalt å faste minimum. Ja, hei. Det er Bård Ylvisåker her. Jeg ville bare, den timen jeg hadde den 2. april, jeg var bare litt usikker på om jeg skulle avlyse den, eller om jeg skulle ha den. Du kan bare snakke litt. Ja, jeg tenkte jeg skulle ringe til deg på mandagen, ja, fordi at du sendte meg jo noen bilder, du. Jeg må si det at de bildene du sendte, det gir meg grunnen til at jeg vil heller fremskynde den avtalen. Ja, unnskyld, det er ikke meningen å le. Ja. Ja, nei, men ærlig talt, jeg må rett og slett spørre, er det sånn det ser ut der? Det vel din jobb å finne ut da, akkurat hvordan det ser ut. Ja, for hvis du har såpass store utposninger, så har du normal avføring, eller hvordan er det? Går det greit? Altså, det går greit, men skal... Er det mulig for deg å komme inn så fort som mulig i uka, tror du? Ja, det kan jeg godt gjøre, og vi kan jo snakke i detalj om avføringen min etter sending, men... det som er altså prostataundersøkelse har jeg hørt blant noen av mine venner at det kan jo også være ganske digg. Er det så ille som man skal ha det til? Nei, man får jo bedøvelse. Det gjør man jo selvfølgelig. Oh, ja. Og nå, prostataundersøkelse, nå kan du gjøre en såkalt transperinal prostatabiopsi. Det vil si at vi går da inn med nåle mellom baksiden av pungen og endetarmen, og så tar vi vevsprøver. Sånn, så du slipper å gå for eksempel rektalt inn, for det har jo ofte ført til infeksjon og sånne ting. Og pluss at det er smertestillende, så det vil ikke gjøre så spesielt. Fantastisk jobb du har! Du skal få snakke med min sekretær, Vidar, men vi snakkes om dette etterpå. Tusen takk skal du ha. Ja. Er det dine egne bilder du har sendt, eller har du funnet på internett? Ja, det er det. Ja, det er det. Ok, så det er en trussel om at jeg må til rumpelegen. Ja, du har en time, og den avlyste du ikke nå, så du må ringe opp igjen da, eventuelt. Ja, ok. For en skrue du er, Vidar. Men det er ok, det er notert. Jeg er utslitt. Har vi flere igjen? Ja, Leo. Reis deg opp. Nei, ikke. Kan jeg få poeng for den? Ja, Nei, kjeder. Kunne nesten gitt seg der. Her spiller du på styrken. Jeg tenkte egentlig ærlig og bare sånn, hvorfor skal vi gidde og true og bare se hvor hyggelig vi har det og vise bilder av barna deres og hvor de går på skolen og hvem som kjører dem til skolen. Men det er jo ikke så hyggelig, sant? Jeg selv har blitt ranet med pistol i hodet i Meksiko. Det er ikke noe hyggelig. Og jeg tror mange som raner folk har skjønt at det er jo ikke noe hyggelig. Det går an å rane folk på hyggeligere måte. Så nede i Bosnia, jeg anbefaler dere reise dit. Mange vil ikke rane en turist, fordi de er flau over å gjøre på engelsk. Fordi det har med ordspill. Det har med ordspill, det har med innsalg å gjøre. En venn av meg, som faktisk er bosnisk, som reiste hjem igjen,
en sen kveld, kom til gården der han bor cirka, og folk visste jo ikke hvem han var siden han bodde i Norge. Og da tok de rett frem denne. En murstein, men det sto en prislapp på han. Det sto 100 euro, og sa «Vær så god, halv pris, du får han for 50 euro». Og da er det 4-5 folk som står rundt deg og bare... Å, Gud! Det var skummelt. Hva gjør du? Selger deg en murstein. Selger deg en murstein. Og så sier du «Nei, jeg trenger ikke noen murstein». Tør du å si det? Nei. Når noen har en halv pris til deg, til og med. De sier du har bestilt han, så det er liksom... Men vennen min gikk det bra med. Han på en måte... Så løp han... Han løp samme vei han kom fra. Ja. Jeg vil si at du gjorde samme innsatsen for Visit Bosnia som Karin gjorde for eiendomsprisen. Men det er ok. Så, tvangssalg av murstein på bosnisk vis. Den er ikke dum, den. Ok, skal vi se her da. Ja, det. Jeg synes faktisk din er den dårligste. Han er den mest kreativ. Ja. Jeg føler ikke trusselen. Og jeg tenker at jeg har aldri sjekket prestet ditt og prostetot. Og det kan jo være litt... Det er en gave på mange måter. Det er på mange måter gave, og det er du som har bestilt det, så det er du som får regningen. Så det gir deg ett poeng. Ja. Morsomt, men ikke noe trussel. Og så er det to poeng her til... Ja, to poeng til bollen da. Jo da, ja, jeg er fornøyd med det. Og så er det tre til stiftemaskin. Og så er det faktisk fire til sjekker, så er det fem til murstein. Det er jo klasse! Og nå blir din oppgave å klikke her. Ja, og så kan du se hele episoden inne på Discovery+, og tiden den starter... nå! Fy faen, jeg gir meg. Det der var gull.